God jul, Ingmar Armomoen hen. Ja, nu nærmer det seg snart jul I Vømmerdalen, og jeg har tatt over hele Trønderavisa sin redaksjon fra nå ut til alle folk. Vi starter nu en gedigen julekalender, hvor dere kan vinne store premier. Jeg gir ut billetter til det store Vømmerdalen-arrangementet. Gå inn på thea.no og følg med på julekalenderen. God jul!